Bak denne fasaden finner vi et norsk nasjonalsymbol. Det er blitt holdt i hevd av kulturinteresserte kvinner her i Roma. Katolsk.no har møtt en av dem. Lilly Stenius tenner lys for Hellig Olav, Norges nasjonalhelgen. I nærmere 25 år har hun gjort en viktig jobb for Norge her i Roma. Hun fører jevnlig tilsyn med Olavs alteret og forbereder gudstjenestene der. For det første skal jeg anmelde de messene for prestene som er her, og det er en som er ansvarig for kyrkorummet. Og så skal jeg se til at det finnes blommer, og at ljusen finnes, og forsøke å få noen å hjelpe med å bære benker til mest, når den holdes her i kapellet. Det er et valfartssted for norske katolikker, og det er en drøm som ble virkelighet for 130 år siden. Da fikk den katolske kirken i Norge oppfylt sin bønn til paven om et nasjonalt kapell i Roma, og dette bildet av Olav den hellige ble avduket. Det var Norges gave til paven Leo den 13. for å fire hans 50-årsdag som biskop. Innvielsen av Olavsalteret var også en markering av 50-årsdagen for gjeninnføringen av katolisismen i Norge etter reformasjonen. Olavsalteret har sin plass i denne ruvende barokkirken, San Carlo al Corso, med fornem adresse på Romas hovedgate. Og det nasjonalromantiske bildet av Olav den hellige, malt av polakken Pius Welonski, har fått mye oppmerksomhet. Kitsch, sier Lilly Stenius. Hva mener du med kitsch? Ja, kitsch er kanskje det som er litt overromantisk, overskjønt, overdrivet, liksom enkelt, vakkert, litt barnsligt, litt sånn her barnets entusiasme at gjøre noe fint, så fint som mulig som jeg kan. Finsk-norske Lilly Stenius står i en sterk tradisjon av kvinner som har gjort en innsats for å bevare det norske nasjonalsymbolet. Men for henne er jobben en bigeskjeft. Lilly Stenius er en anerkjent billedkunstner som har fått strålende kritikker for sine arbeider i tre, stein og metall. Stenius kunstverk er i første rekke å finne i kirkerom, som disse arbeidene i en kirke i Landi, sørøst for Roma. Hva har vært den viktigste drivkraften i din kunst? Nyfikenhet. Jeg er nyfiken. Jeg vil lære meg, jeg vil se. Og gjennom å tekne og titte, så lærer du det mye. Og så blir jeg entusiastisk over noe som jeg da vil på noe sett føre fram for andre. Det skjønne i det som jeg opplever. I sitt 81. leveår er hun fortsatt i virksomhet og full av nye ideer. Det meste av sitt liv har hun bodd i Italia, og landets rike kulturarv har gitt henne mye. Det som definitivt kommer først er at man kjenner seg oerhørt ødmjuk innenfor det som har gjort og mennesken kan gjøre. Så du lærer deg bare av å titte, gå på museer og se på de her kunstverkene, og det er der du lærer deg. Kunsten står i sentrum i Lilly Stenius' liv, men det betyr også mye at hun har en norsk helgenkonge å holde øye med. For katolsk.no, Arnt Stefansen, Roma.